Ja, flott. Den venter inne. Kom da. Ja. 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 Sånn, ja. Sånn. Klarte du å stoppe foran pappa, eller? Komme her. Stoppe ved meg. Få se. Armene litt foran. Ja, og stopp. Og stopper du helt? Stopp. Få se. Klarer du å stoppe helt? Si hei, da. Hei. Hei på deg. Hei.